Hurra for deg, Margrethe Munthe. Sanger, liv og samtid, av Hilly Ågerø. Denne boken tar for seg Margrethe Munthes sanger, liv og samtid. Den gir et bilde av datidens skoleliv i Oslo, og hennes innflytelse på undervisningen. Den gir også oversikt over sangene hun skrev, hvilke sanger som er mest brukt, og hvor melodiene stammer fra. Med litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.